og observed. Oi, hvem er det som ser på meg nå? Ned bakken. Bare bing, bare boom. Ta med han. Sushi, kom igjen nå. Disarme. Ok, så let's break it down. Har du noen gang hatt den tanken eller ideen liksom om at du ønsker å rane en bank, så det enten er et jævlig geni, du trenger å oppsøke hjelp, eller så er du en jævlig idiot. Heldig for deg så trenger jeg både å oppsøke hjelp og er en jævlig idiot. Jeg skal gjøre det så enkelt for deg i dag. Jeg skal rane en bank. Så vi kommer oss til Trondheim sentrum. Her i hjertet av Trondheim så har det åpnet en ny bank som heter SEB. Storbank, masse sivile som er rundt der. Det er rundt 1-3 millioner i cash som er i denne her banken her, som jeg og far hørt om. Og sånn er det. Nei, men steike! Drøsk meg, for den er Gunnar. Hei, Gunnar! Devil, steike, det er lengst jeg har skjedd, ass. Hvordan går det med? Hva jeg gjør her i dag? Nei, da jeg skal nå ta ut litt peng, da. Hette det var litt vågel å ta ut en stor summe peng i dag. Bokstavlig talt. Så det jeg først skal gjøre, jeg skal da også knirke opp denne låsen her nå. Kjøre på med en eneste gang, hoppe rett inn og observed. Oi, hvem er det som ser på meg nå? Er det en luring som ser på meg? Ah, det er han der bodybuilderen der, hæ? Hey, yo, what the fuck? Halla, Gunnar. Halla. Vet du hva? Altså, det er så stoff-åndelig. Jeg vet ikke hva det helt betyr, men jeg tror at det også går bak der, da. Sjekker på hva som skjer, egentlig. Går det fint, eller? Det er greit for deg. Ja, men det er bra, da. Skal rett inn til IT til helpdesk, for jeg trenger litt hjelp med det her banken, det her bankinnloggingen min til PC-en. Så skal vi se om jeg er noen sikkerhetskamera her, kanskje, eller er det en... Wow, der står det en vakt, ja, halla, kompis! Så hvis han beveger seg i veien der, så kan jeg ta og springe rett bak igjen, for jeg skal få tak i dere nøkkelkortet der. Tusen hjertelig, springer jeg rett opp her nå. For det som er greia, da, det som er det caset her, vi har da to vakter som da har et nøkkelkort hver. De har et blått og et rødt. Jeg har nå fått tak i det røde, nå må jeg få tak i det blåe. Det har da adgang til strømrommet. Dit skal vi ta også gå med en eneste gang. Fordi at det kan godt være at det er på toppen her nå. Det bytter litt på plasser egentlig. Spørs hvilken bank du skal ta oss rundt. Inn her skal jeg ta oss hacke PC-en her. Og så skal jeg ta oss aktivere den kontrolleren som er med her. For med den kontrolleren her så får vi opp en kode, et ikon. Og det må vi huske, for det åpner da selve døra før wall til døra. Sånn sikkerhetsdør. Som skal altså åpne. Cable controller, aktiverer den, kjører på. Da er det det grønne symbolet her som vi må da ta oss og husk. Og her inn så har vi da security-rommet. Hvor er vakta? Vakta der, ja. Oi, oi, oi. Han står der klare. Jeg lurer meg bort hit og ta det vekk før han... Suspekt noe. Ok, sorry. Vi må gjøre sånn. Ned bakken, ok. Så må vi bare gjøre sånn her. Dette ble litt sånn annerledes det der. Men da skal vi åpne opp security her nå. Det er helt fint. Jeg klarer å improvisere. Kaster bare han i det her, og så tar han ned han her. Det er han her da som har kontrollen på alt av overvåkningskamera i hele dette bygget her. Så han må også ta oss ta ut. Så vi ser at når vi tar ut han her nå, så har vi muligheten til å gå fritt på hvor inn vi ønsker. Der er alltid Gunnar. Altid Gunnar skal ringe meg og spørre på hvordan det går. Eller skal ringe dere vaktene sine. Ned bakken med, for jeg blaster deg på høvet. For du får smak på deg klommene. Der da, flink ut. Veldig flink ut. Sånn, supert. Og så har vi litt sivile som er inn her også. Og inn her så kan også faktisk... Nei, der er safe'en. Nydelig. Men, som sagt, der må jeg ned bakken. Så da kan jeg egentlig bare ta og så crack the safe. Skal vi se her nå. Nummer 1, nummer 2 og nummer 3. Nei, vet du. Får du en ekstra cash. Ikke at det kommer til å utgjøre så veldig mye i alle fall. Time-out tilrettelagt. Og så bare bing, bare boom. Ta med han. Ta en liten takedown på deg. Og så ringer selvfølgelig Gunnar. Ringer på oss han. Spør hva er det som skjer her. Hvorfor lager du sånne rare lyder? Og da er det rett over til å huske den der symbolen som det var på toppen, og det var det grønne, så vi aktiverer den, og da har vi åpnet den, åpnet døra, og inn her så har vi da også vaultet. Men for å åpne her, så må vi ta også gå bort hit, for her har vi da manager office, han som er da sjefen for banken. Ned bakken. Herregud, det tar så lang tid for han kommer, ass. Så akkurat nå så tar jeg bare så tie up hands på han her, veldig enkelt og greit, for nå er det en god del sivile rundt her, og han skal også ned bakken. Ned bakken. Men, vi skal ta våre kjære kompis her nå, kjære venn. Han skal ta oss order to follow. Men det som har passet meg for, er de sivile her nå, for dem er litt annet skummel. Hvertfall han er fyren i grå dress, han er skummel. Så når han da har brukt denne øyeskanneren som han har gjort, han skal bare få kose seg med denne døde kompisen våre som vi har her. Skal vi ta oss og tie up hands til han, for han trenger vi ikke lenger. Vi fikk i alle fall en god del koder som vi har her, og den skal ta oss og taste inn her nå. Vi har selvfølgelig også dette UV-lys her. Her er det 1, 8, 9 og 6, som er da tastet inn mest. Oi, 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 oi. 6, 9, 1, 8.
det skal være riktig. Så når vi da åpner vaulten, så åpner døra her. Jeg vet ikke hvorfor. Og da har vi kommet oss inn i vaulten, noe som er fantastisk, noe som er nydelig. Så inn her nå da, i det vaulten her, så alle pengene da, som er i det vaulten her, de er da utstyrt med noen dive bomb, som sier at jeg har 10 sekunder på meg på å disarme bombene, hvis ikke kommer der blåmaling, og bang, eksploderer. Så pengene som jeg da har, eller da som er inn her, de vil da bli ubrukelig hvis jeg ikke klarer å disarme bombene. Så vi tar og kjører på, åpner her nå, kjører på, let's freaking og go. Satt helt til venstre, så skal vi se. Kom igjen nå, disarme, disarme. Kom igjen nå. Jeg er rask, jeg er speed. Der. Sånn, sånn. Der. To stykker. Så da har vi kommet oss inn. Vi har da the money, the cash money flow. Og da skal vi da også ta med dem her ut. Vi går hele veien bort hit. Dette er sånne ting som egentlig tar ganske lang tid faktisk. Men det som blir skummelt blir jo at det er jo sivile som går her da. Så jeg må være bare veldig, veldig varsom her nå for sivile. Det er det eneste som jeg må være veldig varsom for når jeg krysser veien her. Jeg vet ikke hva som kan komme opp med det her. De gjorde seg denne parken, den blir rett utenfor. Og så, herregud, de går forbi en varebil med mange millioner i, liksom. Det er snort, det er rart, men sånn er det nå. Så da er bag nummer to sikra. Bag nummer tre. Klarer jeg å ta med han her? Klarer jeg å gjøre sånn og ta med? Kom hit nå. Jeg fikk det ikke til, vet du. Nei, jeg får ikke det til. Det er så idiotisk å ha biler her! Hvorfor må jeg ha biler her? Jeg er så dust, ass. Jeg er så sinnssykt dust. Ok, gutta, boys, skrøy dere igjen. Kom hit nå. Vi må gjøre det her the old fashion way, ok? Vi må gjøre det her the old fashion way. Kom til meg. Og skal du ta med denne bengen her? Denne greien, du tar med bengen her. Jeg så tenkte å være stelt og flink gutt. Det er noe å ta med alt sammen her, men det gikk jo selvfølgelig overhovedet ikke. Så jeg er så enkelt, kastet den her, hvis jeg hadde vært til Gunnar, som selvfølgelig måtte bøte med livet med, beklager. Men det skulle ikke gå den veien der, det er bare en jævla kronidiot som parker i bilen rett utenfor. Altså, jeg skjønner ikke på hva tanken er, jeg skjønner virkelig ikke. Uansett, tusen takk for å se på videoen her, håper du likte den, håper du det var morsomt. Du får ta oss en stor tommel opp videoen, du får ta oss og kommentere under kommentarfeltet, og abonner hvis du ikke har gjort det. Snakk så snart igjen med en ny video. Alright. Hadi ot.